Da vil jeg få lov til å ønske velkommen til den første digitale temakvelden i Østerås kirke. Og det er en kveld som man kan følge på hjemmesiden vår, eller også på Facebook etter hvert. Og vi har tenkt å si noe litt sånn generelt først om temakveldene, og litt om formen av temakvelder og diakoni. Og Anne vil si mer om diakonien. Først noen tanker om dette med temakvelden. Temakvelden det er et forsøk fra vår side på å sette ord på ting vi opplever, erfarer som mennesker som medmennesker. Og det kan være glede, sorg, håp, ting vi ikke forstår. Og temakveldene håper vi kan invitere til felles refleksjon. Temakveldene håper vi også kan gi økt innsikt, samhold og få frem at det er godt både å lytte til og snakke med andre mennesker. Og så vil vi jo selvfølgelig gjerne få vist, prøve å vise hva kristen tro kan bidra med, at kristen tro det har relevans for våre liv. Vi tenker oss om, og når vi har snakket om dette, intet menneskelig skal være temakveldene fremmed. Og derfor har vi også hatt et veldig bredt spekter av temaer oppe på disse kveldene. Vi har altså hatt for eksempel temaer som det ondes problem, tilgivelse, hva er det for noe, respekt og dialog, hva innebærer det? Men vi har også hatt mer rene teologiske temaer, som hvordan forstår Paulus i dag, historien om Nye Testamentet, og så har vi hatt et generelt tema, for eksempel dette med barn som pårørende, som vi vet det er mange, det finnes mange av de, også i vår sammenheng. Og til høsten så skal vi ha to temaer. Det ene heter God å snakke med, som er utgangspunkt i Kirkens SOS, med Trond Aam, og så skal vi et som heter Når livet kaster skygger med Inge Eidsvåg. Og så, Anne, litt om dette med diakonien. Ja, med diakonien i dette med håpsdimensjonen. Ja, håpet står veldig sterkt i diakonien. Det er et begrep som vi læres mye opp i, som diakoner egentlig. Og det, man merker det jo veldig godt i samtale med mennesker, så kan man jo merke veldig, dette med håpet er ofte sånn litt underliggende premiss. Og noen ganger, så hvis man ikke har håpet, eller sånn slags begrep om håpet, så kan jo ting se utrolig eller det kan se veldig tungt ut, og man blir på en måte veldig utlevert til livet, sånn som det ser ut akkurat nå. Og noen ganger er jo det veldig tungt. Men har man det der lille håpselementet, så kan man klare så utrolig mye, fordi man har håp om at ting kan endre seg. Så det er ofte et veldig underliggende premiss, det der med håp. Og hvordan vi da forholder oss til hverandre i forhold til å bygge opp håpet? Ja, det er faktisk et veldig vesentlig poeng akkurat det der. Og så det er et veldig fint utgangspunkt å ta utgangspunkt i håpet. Jeg har et lite dikt her, ja. Et lite dikt som er skrevet av Ragnhild Bakke Våle. Fortell meg at jeg er noe, at jeg kan noe, at jeg betyr noe. Fortell meg det. Ikke fortell meg det jeg gjorde, eller kunne ha gjort, eller det jeg burde, eller skulle ha gjort. Nei, ikke fortell meg det. Fortell meg heller at jeg er noe, at jeg kan noe, at jeg betyr noe. Fortell meg heller det. Jeg trenger det, skjønner du. Jeg trenger det så sårt. Jeg trenger en søyle av trygghet å lene meg mot gjennom livet. Jeg trenger det, skjønner du, for det er så værhardt å leve. Ja, jeg synes det er et flott dikt og sier også noe om betydninger og hvor viktig det er for hverandre og sånn at vi kan bygge hverandre opp. Og det passer jo godt i forhold til det tema vi skal ha nå i kveld, for det er jo nettopp da er tema håp i krisetider. Og det er med Henrik Syse, han har vi brukt før hos oss. Og Henrik Syse, han er filosof, han er forfatter, foredragsholder, så har han vært med i Nobelkomiteen, og han har vært søndagsskolelærer, og så er han også Beatles-tilhenger,
og har nylig altså da kommet med boka Ord I krise, refleksjoner om håp I koronans tid, nettopp håpet. Og det dette da en bok som tar opp helt sentrale deler I menneskelivet, som nettopp håp, frykt, humor, tro, skam og nærhet. Så I kveld så skal jeg altså reflektere over dette med kriser, menneskeverd og håp som en vei å komme videre på. Så da, Henrik, da ordet ditt. God aften. Mitt navn Henrik Syse, og jeg skulle nå ha vært I Østerås kirke. Det hadde jeg gledet meg til, og hver eneste gang jeg der det like hyggelig. Men sånn det ikke. Jeg må bare tørke meg litt ut munnen forresten, for jeg tok litt kakao som jeg skulle kose meg med. Her jeg sitter, ikke I Østerås kirke, men rett og slett hjemme. Slik det blitt I disse koronatider. Vi må møtes på annet vis. Men jeg skal likevel få lov til å holde et lite foredrag for dere. Halvtimes tid, kanskje. Fordelen med den sjangeren her jo at dere kan jo skru av og på som dere vil, sette meg på pause. I hvert fall hvis dere ser det I opptak, skulle dere se det direkte, så har dere I hvert fall sjansen til å være sammen med en liten stund, og jeg glad for å være sammen med dere. Så håper vi inderlig at det ikke tar så lang tid før vi kan møtes ansikt til ansikt. For dere som ikke kjenner meg, så heter jeg Henrik Syse. For dere som kjenner meg, heter jeg faktisk også Henrik Syse. Jeg filosof, forfatter og forsker. Og så jeg veldig glad I kirken vår, generelt. Og så jeg glad I Østerås kirke. Altid fint å bli invitert. Og på denne dagen, 11. mars, jeg blitt bedt om å dele noen tanker. Og da vi planla det, så regnet jo med at vi kunne gjøre det ansikt til ansikt. Men det kunne vi altså ikke, for disse restriksjonene varer lenger enn vi hadde ønsket oss. Dere skal slippe å se på meg hele tiden, med eller uten kakaokopp. Nå ser jeg at jeg burde I grunnen greie meg litt også. Skal vi se her, sånn. Det ser presentabel ut, men det skal altså slippe å ha bare meg I glaningen, for jeg skal dele min skjerm, hvilket jeg gjør akkurat nå, håper jeg da, hvis det fungerer sånn som det skal. Hvis jeg gjør sånn, så tror jeg nå faktisk tar opp meg selv som viser en presentasjon. Hvis noen hadde sagt til meg for ett år siden, da denne pandemien brøt ut, at jeg skulle klare det helt på egen hånd, så hadde jeg ikke trodd. Jeg skal snakke om det som regnes som en av de grunnleggende dydene eller holdningene I vår både kristne og filosofiske tradisjon, nemlig håp. Jeg skal belyse det fra litt forskjellige ståsteder. Belyse det også med utgangspunkt I erfaringer jeg har gjort meg det siste året og ting jeg har skrevet ned I denne sammenheng. Så håper jeg det kan være til litt glede og nytte for dere som hører på også. På denne første sliden så ser dere min e-postadresse. Bare å skrive til meg med klager og innvendinger, spørsmål eller frie vitnesbyrd, det man måtte ønske. Det ikke alltid jeg får svart med en gang, men jeg setter alltid pris på å høre fra folk. Vel, det spesielle tider, og jeg føler jo at når jeg skal snakke om dette, så må man ha med en del humor også. Og jeg fant noen gode I dag, det var noen som var lagt ut blant annet fra NRKs side. Og det var denne her, det var beskrivelsen av opplevelsen med hjemmekontor. Dag 1. Yes! Kan jobbe hjemme. Dag 4. Hadde vært hyggelig å snakke med folk. Dag 7. Jeg håper den duen kommer tilbake til verandaen I dag også. Det litt andre tider enn det vi vant til. Eller hva med denne her? Tips I disse koronatider. Oppfør deg akkurat som om det dugnad I borettslaget. Hold god avstand eller hold deg hjemme. Neida, vi ikke sånn, vi det. Men det klart det noe rart med dette her. At vi blir oppfordret til å holde avstand til andre mennesker. Det en helt riktig oppfordring, og det ikke noe nytt I menneskeheten dette, for det har vært massevis av pandemier tidligere I menneskehetens historie, hvor man har måttet gi akkurat de samme rådene, og nå gjør vi det via regjeringer og myndigheter. Men samtidig det ikke sånn vi ønsker å leve. Så skjer det ordentlig rare ting også da. Jeg liker denne her, som var fra et rettsmøte I staten Texas, hvor man skulle ta opp en ganske vanskelig sak. Dommer og advokater var på plass. En av dem hadde I midlertid en PC hvor et av barna hadde vært inne og gjort noe morsomt. Laget et såkalt filter, slik at du ser ut som et dyr I dette tilfellet, en litt sånn trist katt. Og han klarte ikke å få det skrudd av, så han måtte da snakke I vei og så for de andre ut som en katt. Åh, det rare, rare tider. Jeg tror noe av det viktigste vi må gjøre for å klare å skape håp I disse tiden, og ikke minst skape fellesskap, det å se at de helt nære tingene som vi opplever I det daglige, sånn som dette her, det vi redd for, det vi
bekymrer oss for det vi ikke helt synes vi får til, henger sammen med hele det globale bildet, og omvendt også det hele det globale bildet, henger sammen med hver enkelt av oss. Og i det ligger også en trøst. Dette er noe vi møter sammen, og hvis vi klarer å få til bra ting på hjemmebane, i våre nære forhold, i vårt eget liv, så er vi også med på å gjøre noe godt for verden rundt oss. Jeg liker den følgende billedserien som jeg har laget. Her har vi det jeg kaller det nærsynte bildet. Det er et sånn sommerbilde. Det der er en bie. De trenger vi flere av i vår verden. Litt ekkelt å få dem for nært inn på seg da, hvis de stikker og sånn, men det er jo noe flott med det. Begynner å glede meg nå til summingen av bier og vepser og fluer. Det der er en del av dette bildet her, men da ser vi jo plutselig ikke bien lenger, for vi vet at den er del av noe større. Hver og en av oss er del av noe større, og det gjør oss ikke mindre. Men det gjør oss nettopp større, fordi vi er del av noe som henger sammen. Noe der vi er avhengig av fellesskap. Så kunne jeg gått utover og utover med bilder som hadde større og større omfang, men jeg hopper langt igjen og tar rett og slett det største bildet. Det dere nå skal se er et bilde som ble tatt på julaften i 1968. Og det er blitt kåret til det viktigste naturbildet i historien. Det er Earthrise, som bildet kalles. Jorden som står opp som himmellegeme over et annet himmellegeme. Og det er første gang mennesker ser dette med sine egne øyne i det Apollo 8 sirkler rundt månen. En forberedelse på den månelandingen som skulle komme året etterpå. Er det ikke et flott bilde? Se litt på det der. Det er tatt av en av de tre astronautene ombord, han heter Bill Anders. Han ble faktisk senere amerikansk ambassadør i Norge. Og slik jeg har lest fortellingen, så sirklet de rundt månen flere ganger, og la plutselig merke til dette her. Og en av de andre astronautene, Jim Lovell, roper til Bill Anders, har du fargefilm i kamera? Har du fargefilm i kamera? Dette må vi jo ta bilder av. Så på neste sirkulasjon rundt månen, så tar de da dette berømte bildet. Og samme kveld så leser de til jordens befolkning, julaften 1968, fra første Mosebok, skapelsesberetningen, for å minne mennesker på at på denne jordkloden er vi sammen. Alt som har skjedd i menneskehetens historie har faktisk skjedd på denne jordkloden. Vi må ta godt vare på den. Og da ber dere huske på at det er tatt i en tid som ligner litt på vår, 1968. Ikke sant? Et dramatisk år. Opptrappingen av Vietnamkrigen. Studentopprøret. Det var det året Robert Kennedy og Martin Luther King Jr. ble drept. Det var mye dramatisk som skjedde rundt i verden. Og de ønsket den kvelden å tenne håp med å minne om at vi er sammen i dette skaperverket på denne jordkloden. Vi må ta vare på den, og vi må ta vare på hverandre. Dette bare ment som innledning. Jeg blir noen ganger anklaget for å ha veldig lange innledninger, men jeg har til gjengjeld veldig korte foredrag. Så det går opp i opp. Hvis jeg av og til ser til siden der, så er det bare der jeg har en sånn oversikt over hva jeg skal komme til nå. Nå skal jeg komme til noe som jeg nesten er litt pinlig berørt av. Det er for å illustrere det at vi er i en slik krisetid, som mange vil si at vi lever i nå. Det er jo en form for krise, og det er også en endringstid hvor mye endrer seg. Og så har jeg forsøkt å skrive om det da. Bildet er rett og slett av den siste boken jeg har skrevet. Og forlaget vil så veldig gjerne at jeg viser den frem. De sier, nå må du ikke glemme å snakke om boken din da. Så nå har jeg gjort det, hvis dere skynder dere til bokhandelen, så er den faktisk enda til full pris. Så benytt sjansen mens dere kan, før den kommer på mammutsalget. Det er en bok hvor jeg har forsøkt å sette ord på det å være i krisen. Blant annet dette med sosial distanse. Jeg håper det kan gi litt mening. Og noe av det jeg sier nå er også hentet derfra. Sosial distanse, ja. Det er jo mange morsomme måter å fremstille det på også, siden vi nå er sammen i en kirkelig sammenheng, og jeg er glad i kirkelige sammenhenger. Så liker jeg jo godt dette bildet her. Dere husker sikkert Leonardo da Vincis berømte fremstilling av nattverden. Vel, dette er nattverden i pandemiens tid. Da må vi møtes på Zoom, eller Teams, eller Skype, eller Facebook. Og da ser det sånn ut. Da sitter Herren for seg selv og har alle de andre med i hver sin lille firkant på datamaskinen, og starter måltidet med spørsmålet, all right, does everyone have sound? Har dere lyd alle sammen? Det er kanskje en litt uærbødig måte å fremstille det på, men jeg tror vi alle er så glad i dette bildet at vi tåler at vi lager litt humor av det også, for det minner oss om at det blir ikke det samme. Dette uendelig viktige måltidet krevde at man var sammen, og nå må vi finne nye måter å være sammen på. Mine venner, dette har å gjøre med denne her. Dette er i mikroskop et SARS-CoV-2-virus. Det er den type ting som dukker opp i vår verden,
dukker til og med opp i muterte utgaver, som vi ser akkurat nå. Det er litt morsomt, jeg vet ikke om noen av dere har prøvd det som jeg i praksis har gjort her, nemlig å klippe ut et bilde fra internett, Google eller sånn da, og så lime inn i en Word eller PowerPoint-presentasjon. For da får i hvert fall jeg på min datamaskin forslag til bildetekst. Ikke sant, sånn dame og bord, eller tre og blomst, eller et eller annet, for de gjenkjenner, og så forteller jeg hva dette er bildet av. Da jeg første gang prøvde å lime inn dette, så fikk jeg et forslag til bildetekst omtrent som følger, kake med rød pynt. Ja, ja. Det er ikke det der. Det er noe som har forårsaket det vi kan kalle en skjellsettende tid. Hva betyr egentlig det ordet skjellsettende? Jo, det bestyr bokstavlig talt en tid som utgjør en forskjell. Det er en før og et etter. Det er noe som skjer nå som gjør at vi kommer ikke ut av dette som nøyaktig det samme som vi var på forhånd. Og der ligger det også et håp. Et håp om at vi også kan vokse i den tiden vi nå er inne i. Og kanskje komme ut av dette som bedre mennesker. Så skjer det mye dramatisk underveis med sykdom og død. Ikke alle kommer gjennom dette. Men kan vi i hvert fall i denne verden og med dette livet i behold, men kan vi likevel, eller kanskje nettopp derfor, spørre oss selv hvordan vi kan komme gjennom dette og lære noe av det, eller for å bruke et uttrykk fra Pave Frans, som sa det veldig klokt i en tale for noen måneder siden. Han sa at vi kommer ikke ut av en krise som nøyaktig de samme som vi var før. Og pandemien er en krise. Vi kommer ut av en krise enten som bedre eller dårligere mennesker enn det vi var før. Det er opp til oss å bestemme. Og der, mine venner, så ligger det en utfordring til oss som kirke, til oss som fellesskap, til oss som medmennesker, til oss som enkeltmennesker. Hvordan kommer vi ut av dette? Er vi oss bevisst nettopp det spørsmålet? Man kan si det på en litt annen måte også, og si at nå er vi forfatterne av et kapittel i historieboken. Hva mener jeg med det? Jo, dere husker sikkert selv fra skolen at dere leste historiebok, og da leste dere kanskje om dramatiske år, 1914 da Første verdenskrig begynte, eller 1939 da Andre verdenskrig begynte, eller 1968 som jeg nevnte i sted. Og så tenkte man, hvordan var det egentlig å leve da? Hvordan var det å leve midt oppi det før man visste hvordan det kom til å se ut i ettertid? Man skjønte at dette var dramatisk. Vel, mine venner, 2020-2021, pandemien, det er et kapittel i fremtidens historiebøker. Det er ingen tvil om det. Men poenget mitt er det følgende. Kapitlet er ikke ferdigskrevet enda. Hverken i den bok i billedlig forstand som hver og en av oss skriver i vårt liv, eller i samfunnets bok. Vi er oppe i dette enda. Vi er med på å skrive dette kapitlet. Hvordan ønsker vi at det skal se ut? For det er dramatisk det vi er oppe i. Men da er det desto viktigere at vi er oss bevisst hvordan vi ønsker at dette skal se ut. Hvordan vi møter hverdagens utfordringer. Hvordan vi gir hverandre trøst og håp. Og ser at livet er mer enn krisen og pandemien. Mine venner, husker dere et år tilbake i tid da dette for alvor startet? Da var det noen som snakket om at dette er som en krig. Ikke bare en hvilken som helst krise, men som en krig. Noen snakket om koronaviruset som nesten sammenlignbart med Blücher på vei oppover Oslofjorden natt til 9. april. Vel, jeg er litt skeptisk til den type sammenligninger, for det er ikke krig det vi er i. Det er ingen som prøver å bombe våre bygninger, ødelegge vår rettsstat, underminere hele vår infrastruktur i samfunnet. Det er ikke det. Det er en naturlig hendelse. Det er et stort teologisk og filosofisk spørsmål hvorfor slike ting skjer. Vi kan tenke på det ondes problem og utfordringene med sykdom i vår verden, men det er noe engang slik at i denne verden med sine naturlover er den fantastiske måten som hele eksistensen er lagt opp på. Vel, så finnes det også sykdom, utfordringer og død. Men det er ikke noen som forsøker å ødelegge oss, så vi skal være litt forsiktige med krigssammenligningen. Samtidig så har denne tiden mange av krigens kjennetegn, og ikke minst har den det kjennetegnet at vi lever i en unntakstid, hvor vi må gjøre ting annerledes enn det vi pleier å gjøre. Det er jo det vi holder med nå, du og jeg, ikke sant? Når vi sitter og snakker sammen på denne måten, i stedet for i samme rom. Og det er i hvert fall min erfaring etter å ha lest mye om krise og krig, ikke min samfunn i krig, at da er det ekstra viktig med klarsyn rundt hvilke verdier vi ønsker å dyrke. Hva er viktig for oss? Hva er det som er aller viktigst for oss nå? Også den karakter
som vi ønsker skal prege oss. Karakter, det jo det samme som kjennetegn ved noen. Det kan være ved et enkelt menneske, eller ved et fellesskap, en institusjon. Vi kan sammenligne det litt med ordet identitet. Hva det som kjennetegner oss? Hva viktigst for oss? Og det det viktig å spørre om nå. Hva det som virkelig viktig? Og jeg vil jo mene at det nettopp med menneskeheten. Håpet til stedeværelsen. Og jeg håper jo at kirken et godt sted for å snakke om nettopp det. Eller for å si det på en annen måte, vi må prøve å stå midt i denne krigen, eller krisen, uten å miste oss selv, uten å miste det som aller viktigst, uten etterpå å miste de verdiene og den karakteren som vi ønsker skal prege oss. Og det minner oss om noe jeg var inne på i sted også, nemlig at en krise representerer en fare for at den blir som det man i astronomien kaller et sort hull. Den tiltrekker seg all oppmerksomhet. Alt handler bare om den. Men mine venner, livet mye mer enn denne krisen. Kanskje opplever noen av dere som hører eller ser på nå andre kriser. En annen sykdom for eksempel, eller noe annet som tøft i livet. Da skal vi få lov til å konsentrere oss om det. Og dessuten skal vi få lov til å glede oss over det som gleder uansett. Våren tilbake. Mine venner, krokusen den blomstrer helt uavhengig av pandemien. Vi kommer til å høre flere fugler synge, og vi skal glede oss over det. Jeg så glad i den gamle vitsen. Ja, den ikke så gammel faktisk, for den jo en sånn koronavits. Jeg hørte den i fjor fra USA om en kar som skal i butikken. Han litt bekymret da, for han har hørt at det så mye sånne koronarestriksjoner. Så han ringer til butikken og spør, det i orden om jeg kommer til butikken nå? Og de svarer, ja, du kan bare komme, det ikke så mange mennesker her nå, og det går fint, det bare du holder avstand, men vi har to regler. Du må ha på engangshandsker og munnbind. Så mannen går i butikken da, kommer hjem igjen og sier alldeles skrekkslagen til sin kone. De sa jeg bare trengte handsker og munnbind, men alle de andre hadde jo på klær også. Det viktig å ikke huske, eller snarere ikke glemme det selvsagte. Det viktig å ikke glemme det som viktig uansett. Det viktig å ikke glemme det som ligger helt på utsiden av krisen. Men så kanskje nettopp det som gir livet mening. Vi skal ikke la krisen få all plass. Og som jeg allerede antydet med sitatet fra Pave Frans, kanskje kan vi til og med bli bedre mennesker. Ja, hvis vi skal bruke ordentlig store ord, en bedre verden. Dersom vi trekker de rette lærdommene og fremmer de rette verdiene. Mine venner, jeg har lyst til å si litt mer om dette med verdier. De utgjør en reell forskjell. Hva mener jeg med det? Jo, noen ganger så hører jeg, ikke minst når jeg arbeider med sånne ting som forretningsetikk og yrkesetikk, at jo, det er viktig at vi oppfører oss ordentlig, men hva slags verdier du har inni deg, det da en ganske subjektiv sak. Det må da få være din egen sak, så lenge du følger loven og gjør jobben din ordentlig. Ja, da holder vel det. Det vel ikke så farlig hva du synes viktig, eller hva du tror på. Når det kommer til stykket, tror jeg verdier utgjør en stor forskjell. Og nå skal jeg vise dere to billedpar, så for meg illustrerer dette ganske godt. Og de kanskje på sitt vis litt ekstreme, eller nesten groteske, vil noen si, men de minner oss om noe viktig. Først skal jeg vise dere to menn som hadde innenfor hvert sitt system omtrent samme grad, og som befant seg innenfor den samme kontekst og var fra den samme nasjonen. Vi ser to tyske offiserer fra den andre verdenskrig. Den første heter Theodor Stelzer. Den andre heter Adolf Eichmann. Begge hadde det som tilsvarer en oberstes grad innenfor sine forskjellige sammenhenger, men du verden så forskjellige de var. Theodor Stelzer, han ikke så veldig kjent, men han ble transportoffiser i Norge under den andre verdenskrig for Wehrmacht. Han hadde kontor der hvor Oslo Handelsgymnasium ligger. Han var en mann som hadde vokst opp med en del sterke verdier fra familien sin, ikke minst det vi bredt kan kalle kristenhumanistiske verdier, hadde vært veldig skeptisk til Hitler fra første stund, redd for mye av den brutaliteten som lå i hans ideologi og system. Men han hadde noen jobb da, i forsvaret, steg i gradene, kom til Norge, ble oberst, leder for transportinfrastrukturen innenfor Wehrmacht i Norge, og skjønte at han måtte gjøre noe annet enn det som kanskje hans overordnede forventet av ham. Og han endte opp med å bli en god hjelp for den norske motstandsbevegelsen. Noen påstår at han antagelig reddet flere hundre menneskeliv ved å lekke om ting som skulle skje og ved å gi informasjon. Han ble til slutt tatt til fange
sendt til Tyskland, skulle henrettes for det at han ikke hadde vært lojal mot det tyske riket og hadde forrådt sine oppgaver. Men så kom freden faktisk før den dødsdommen ble fullbyrdet, og han ble politiker i Vest-Tyskland etter den andre verdenskrig og kunne fortelle sin historie. Det er en sterk fortelling om en som turte å ta konsekvensen av sine verdier. Hva var Adolf Eichmann? Adolf Eichmann var i SS-systemet, og han mente om seg selv at han utførte sin jobb på fantastisk effektivt vis. Han var den hovedansvarlige for deportasjonen av 400 000 jøder fra Ungarn til i hovedsak Auschwitz-Birkenau til deres sikre død i 1944. Adolf Eichmann var effektiv, antagelig enda mye mer effektiv enn Theodor Stelzer. Men han gjorde også redselsfulle ting, og senere så fulgte en tysk filosof som heter Hannah Arendt rettssaken mot Adolf Eichmann. Og der gir hun et veldig interessant portrett av ham. Det er omstritt det portrettet, men hun mener at Eichmann fremstår ikke som spesielt ond i den forstand man kan tenke seg en Heinrich Himmler eller Adolf Hitler. Først og fremst så er han en slags sånn litt grå byråkrat som sier at jeg gjør jobben min effektivt, og jeg bare adlet ordre. Hva var da galt med Adolf Eichmann, spør Hannah Arendt. Og hennes svar er berømt. Han var tankeløs. Hva mener du med det? Jo, vi kan tenke oss her at vi har A, kan vi kalle det. Det er ideen om å gjøre noe, eller ordren om å gjøre noe. Og så har vi B, det er utførelsen. Og da mener hun at mellom der var det tomt. Ikke i teknisk forstand. Han elsket ingeniørkunsten. Han var glad i togene som gikk i rute. Men det moralske innholdet, verdiene, dømmekraften, der var det ingenting. Og som Hannah Arendt påpeker, hvis nok mennesker oppfører seg på den måten, så resulterer det i katastrofe. Mine venner, verdier utgjør en forskjell, ikke minst i krise. Hvis vi står i en krise, men mennesker tenker at ja, men dette her betyr ikke noe, jeg har ikke noe moralsk ansvar, jeg kan bare adlyde det som en ordre sier meg uten å gjennomtenke hva betyr det for meg selv og mine medmennesker, så kan det gå forferdelig galt. Ja, verdier utgjør en stor forskjell. Jeg skal vise et bildepar til som jeg antydet. Det første er Albert Schweitzer, som vant Nobels fredspris for sitt humanitære arbeid. Den andre er et så grotesk menneske, må vi kunne si, som Josef Mengele, kjent som dødsdoktoren i Auschwitz-leiren. Hvorfor viser jeg disse to side om side? Jo, fordi de er interessant nok for medisinere, begge to. Leger. Og la oss nå ta et tankeeksperiment. Nå vet ikke om dette stemmer, men la oss ta et tankeeksperiment. Og tenke oss at begge to skal opp til en eksamen i medisin. Anatomi, for eksempel. Og Mengele gjør det bedre enn Schweitzer. Har en enda bedre teknisk innsikt, kan utføre dermed en operasjon kanskje enda mer effektivt enn Schweitzer. Ville vi si at han var en bedre lege? Selvsagt ville vi ikke det. For det å være en god lege handler om noe mer enn det rent tekniske, ja, det er viktig det. Men like viktig er verdiene. For de utgjør forskjellen på hvorvidt du bryr deg om andre mennesker, handler rett eller galt. Og kanskje ikke minst utgjør verdien en enorm forskjell. Hvis du handler galt som alle mennesker gjør på et eller annet tidspunkt eller flere i løpet av sitt liv, klarer du da å ta et oppgjør med det? Søke tilgivelse og nåde og komme videre? Josef Mengele, han bare adlød ordre han, og mente at han trengte det ikke bry seg om hva andre mente, så lenge han gjorde det som hans overordnede mente. Albert Schweitzer, han talte med sin samvittighet, med sin tro, med sine verdier. Gjorde han alt riktig? Nei, det gjorde han ikke. Men det er allikevel en enorm forskjell som utgjøres av hvorvidt vi tar vare på og gjennomtenker våre verdier eller ikke. Mine venner, hva er det med den situasjonen vi er i nå å gjøre? Jo, verdier utgjør en forskjell nettopp i krisetider. De utgjør alltid en forskjell, men ikke minst i krisetider. Hva mener jeg med en verdi? Jo, en verdi, det er noe som er så viktig for oss, at det er styrende for hva vi gjør. Og det er det vi må spørre oss nå når vi kjemper oss gjennom denne pandemien. I gode dager og dårlige dager. Hva er det som er styrende for måten vi tenker på, måten vi handler på, måten vi tar vare på oss selv og hverandre på? Og da kommer vi overfor en av de største utfordringene med alt som har med verdier å gjøre, nemlig at dette må ikke bare være noe vi snakker om, noe vi holder vakre taler om på et møte i Østerås kirke, men det skal jo også være noe som faktisk styrer oss, som faktisk utgjør en forskjell, som faktisk
er viktig for oss. Jeg tror, for å oppsummere det jeg har sagt, at verdier er grunnleggende for å komme gjennom krisen. Det å gjennomtenke hva er viktig for oss, hva er det som bør kjennetegne oss. Og nå snakker ikke jeg bare om de store spørsmål, husker dere jordkloden, men jeg snakker også om det helt nære. Der du er akkurat nå, hvor det å virkeliggjøre verdier kan være noe som også kan være med på å endre hele den situasjonen vi er. Også i det små, også i det helt nære. Hvilke verdier tenker jeg på da? Hvilke verdier er særlig sentrale nå? Vil jeg utfordre gjerne dere som ser på og hører på til å gjennomtenke det. Vi kommer sikkert med litt forskjellige lister, hver og en av oss. La meg nevne noen som jeg tror er viktig. Tilstedeværelse. I en tid hvor vi må holde mye avstand, at vi forsøker å være der for hverandre likevel. At vi skaper fellesskap gjennom det. At vi minner oss selv om viktigheten av fellesskapet. Husker dere igjen Apollo 8-astronauten og måten de talte til oss på jorden. Denne jorden har vi felles. Vi lever i en verden med mye polarisering nå. Mange opplever at det er mye krangling, mye nasjonalisme, mye ekstremisme. Vi trenger motgiftene mot det, og det kan vi være med på å skape hver eneste dag, med til tross for våre forskjeller og uenigheter, og det er forskjeller og uenigheter her i vår verden, og det skal vi ikke dekke over. Men nettopp derfor er det så viktig at vi på best mulig vis skaper fredelige og gode fellesskap. Så er det viktig at vi også aksepterer at ting er tøffe. Ikke hele tiden tenker, å, det er jo helt forferdelig dette her. Men også kommer til et punkt hvor vi sier at jo, men det er faktisk sånn verden er. Men hånd i hånd med det skal gå håpet om at ting kan bli enda bedre. Jeg tillater meg å nevne alle tre av disse store dyder som Paulus berømt snakker om i 1. Korinterbrev. Tro, håp og kjærlighet. Filosofene sier om disse dydene at de er ikke sånne dyder som vi skal være flinke til eller øve på, som gjelder så mange andre dyder, ikke sant? Måtehold og mot og klokskap og rettferdighet, der skal vi være flinke. Tro, håp og kjærlighet er litt annerledes, for det er gaver vi skal få lov til å ta imot fra vår Herre og i et menneskelig fellesskap fra hverandre. Det er ikke så lett å øve seg på og bli veldig god til å tro, veldig flink til å håpe, være super til å vise kjærlighet. Men vi kan åpne oss for disse verdiene og dydene og holdningene og ta dem imot og gjøre dem til en del av dem vi er. Tro er også troen på det gode midt i det som er tøft. Håpet er tanken om at det kan komme noe bedre, også når ting ser mørkt ut, at det finnes et håp i denne verden, men også et håp utover denne verden. Og kjærligheten, det er nettopp det å løfte opp det menneskelige og si at vi skal være glad i hverandre. Glad i den verden vi er en del av, og kjærlighet til den som har skapt denne verden. Og vi klarer det ikke alltid, men vi kan ta det imot. Vi kan forsøke å vise det gjennom det, løfte hverandre opp. Og da skal vi huske at vi skal elske vår neste, men som det heter, vi skal også elske oss selv. Kjærligheten til seg selv er faktisk en viktig forutsetning for neste, kjærligheten. Det å huske at du er viktig. Hvorfor er det vi gjennomfører altså disse tiltakene vi gjør? Vi oppleves jo så slitsomme i disse koronatider. Vel, grunnen til det er nettopp at livet er verdifullt. At vi skal beskytte hverandre og hjelpe hverandre. Jeg skal snart begynne å gå inn for landing, men jeg skal vise noen bilder til før jeg avslutter. Jeg skal vise et som er av psykologisk art, vil jeg påstå. Det er noe jeg har diskutert med psykologer, og det er et bilde en del psykologer bruker. Det er hvordan klarer vi å virkeliggjøre disse verdiene i en tøff tid. Og det er et råd som jeg tror er ganske godt, det er at vi forsøker å leve livet som en kommode, og ikke som et skap. Hva mener jeg med det bildet? La meg gå tilbake igjen til kommoden. Kommoden er jo et fint møbel, for der kan vi faktisk lukke skuffer. Vi må kanskje ta dem ut igjen hvis det er noe viktig som ligger der, så vi må gjøre noe med. Men vi trenger ikke å ha alle skuffene ute hele tiden. Og det er viktig i en krisetid. Det er lov av og til å pakke sammen disse koronagreiene. Jo da, vi må følge alle disse rådene hele tiden og passe på. Vi trenger ikke tenke på det hele tiden. Det er lov å ta opp den andre skuffen, sånn som jeg har gjort her nå. Akkurat nå tar jeg en liten slurk til av min kopp med kakao. Det er i grunnen godt. Selv om den var litt lunken nå, men det er godt. Jeg gleder meg over de gode tingene.
Hvis jeg lever liv som et skap, så er jo alt åpent hele tiden, så jeg kan åpne det skapet og finne noe godt der, men jeg kan finne alt det dårlige der også, så er det på en måte glaninga hele tiden. Jeg kommer aldri unna det. Dette vet vi mye om fra måten Jesus møtte mennesker på i sin samtid. Nettopp ved å løfte opp det gode når ting var tøffe, når andre så på deg bare som synderen, den elendige, den ingen likte, den som var syk, den som var smittsom. Så Jesus helt andre sider ved disse menneskene, og løftet dem frem som deltagere i Guds rike. Og da er det jo mitt håp, da, som det heter i den gamle salmen, at kirken, selv om den er et gammelt hus, den står om en tårnene faller. Og der kan vi få lov til å finne trøst og visdom og fellesskap. Så kan vi ikke gå dit så mye fysisk som vi skulle ønske akkurat nå. Det håper vi at vi snart kan gjøre i langt større grad igjen, å være sammen der. Jeg kunne ha vist et fint bilde av Østerås kirke, som jeg er veldig glad i, og som er et utrolig fint sted å være. Jeg gleder meg til å være sammen der igjen fysisk. Men jeg valgte da, siden jeg valgte denne gamle salmetittelen, også den eldste kirken i Oslo, gamle Aker kirke, en av de eldste kirkebygningene i Skandinavia. Den er påbegynt rundt 1100-tallet. Flott sted, der er Hans Nielsen Hauges grav blant annet, og en kirke som enda er et levende sted, men et gammelt hus. Står om en tårnene faller. Og det er en fin måte å si det på, for det handler ikke om det fysiske først og fremst, men det handler om det som dette huset på sitt beste representerer. Husker dere jeg startet med sosial distanse og dette bildet av Leonardo da Vincis nattverd? Vel, her er en annen illustrasjon som jeg synes er litt morsom. Jeg er jo gammel Beatles-fan. Så da dette her brøt ut for alvor i fjor i mars, så fikk jeg et bilde fra en venn av meg i London, som sa at hvis Beatles nå skulle ha spilt inn og utgitt sin berømte plate Abbey Road, den platen der de går over fotgjengerfeltet på platekovret, så ville det nå ha måttet se slik ut. Det er Abbey Road i pandemiens tid med 2 meters avstand. John og Ringo og Paul og George, noen senere, snarere noen uker senere, så fikk jeg en ny mail fra samme karen, og da sa han at nå er reglene så strenge at nå ville Abbey Road ha sett sånn ut. Sånn er det. Det er en spesiell tid, men det varer ikke for alltid. Og derfor skal vi ha håp. Derfor skal vi nå også tenke gjennom hvordan vi vil leve når dette er over, men vi skal samtidig midt oppi dette ta med oss lærdommer, finne det som er godt, ta ut kommodeskuffene som er gode, og gi hverandre trøst og fellesskap. Jeg minner igjen om sitatet fra pave Frans. Kanskje kan vi komme ut av dette som noe bedre enn det vi var. Og ikke minst skal vi komme ut av det sammen, og jeg skal derfor avslutte med følgende bilde, som er et jeg er veldig glad i. Det har nylig vært VM på ski, og dette her er et bilde som er i den ånd. Det er ikke nok ikke fra et VM på ski, men det er fra olympiske leker, vinter-OL, er 1998 i Nagano, og for meg uttrykker det noe som er utrolig viktig, ikke minst i tøffe tider. Det er et bilde av en av verdens fremste olympere dere snart skal få se. Og i dette tilfellet her har han vunnet enda en distanse, etter å ha vært på topp i sin gren i årevis. Og det begynner å bli en stund siden han har gått i mål, så de begynner å mase litt i målområdet om at nå må de ha blomsterseremonien, det skal jo snart være et nytt renn, så de må komme seg videre i programmet. Men denne store olympier sier at nei, det kan vi ikke ha ennå, for det er en som ikke er i mål. Philip Boyt fra Kenya, minner Bjørn Dæhlie om. Philip Boyt, han har fått lov til å være med på nasjonal kvote for Kenya. Han har vært gjennom alle de medisinske kontroller og får lov til å gå, han, men han har jo ikke fått trent så mye, for det er ikke så veldig mye snø der han kommer fra i Kenya. Men han har en visjon om å være Afrikas deltaker i langrenn. Og han må virkelig slite for å få det til. Men han kommer i mål. Er ikke dette et flott bilde der Bjørn der de stiller seg opp på målstreken og heier Philip Boyt i mål? Det er et flott bilde også fordi Philip Boyt, han var jo så takknemlig. Han synes dette var helt fantastisk. Så han og Bjørn der de ble jo gode venner de. Og da Philip Boyt noen år senere fikk en sønn, så kalte han ham for der de. Jeg synes det er så herlig. Det går en gutt rundt i Kenya som heter der de Boyt. Det er sånn det skal være, er det ikke det? Jeg tror vi skaper håp gjennom å forsøke å hjelpe hverandre i mål. Være til stede for hverandre så godt vi kan. Og være til stede for oss selv. Og da er vi del av noe som er enda større enn bare det man ser rett
rundt seg. Vi er del av den store verden som jeg viste frem i sted. Vi er del av et skaperverk, og vi er, som vår kirke sier, del av et skaperverk som er villet, med en som vil hver og en av oss, og som setter kjærligheten aller høyest. Så takker jeg masse for at dere orket å høre på meg i dag. Det er morsomt å få lov til å dele tanker, også når vi snakker om vanskelige ting. Og det er ikke minst godt å få lov til å være sammen i vanskelige tider. Så har jeg nå tatt opp dette, så jeg håper det har fungert. Nå skal jeg trykke på stop recording. Men før det så ønsker jeg dere alle alt godt en gang til. Minner om e-postadressen min som var på første lysbild, eller slide som vi sier i vår tid. syse@prio.org. Bare ta kontakt hvis det er noe, og så ønsker jeg dere alt mulig godt, og gleder meg til vi kan ses ansikt til ansikt. Tusen takk.